Thank you.
det. Ja, de kjører, ja, men det er dyrbart å høre disse åndsfriske sangene. Ja, de synges i begeistring. Takk og lov. Ja. Det siste rykket kommer i en halleluja-sang. Jeg håper ikke det blir det første rykket for det. Når Jesus kommer, men at du har opplevd at han rykket til så mange ganger som vi skriver. Tusen takk for offergaven som er samlet inn. Gud vil signe deg igjen deg. Det er slik med offer at det er noe merkelig. Det er nemlig noen offer som behager Gud, og så er det noen offer som ikke behager Gud. Og jeg tror at vi skal ta det ad notam, og vi er av dem som offrer så det behager Herren. Men jeg satt i dag og så på et ord fra Malakias. Malakias 1, vers 10. Det er Herren som sukker der. Så sier han, Gid, det fantes noen blant dere som ville lukke tempeldørene, så dere ikke mer skal gjøre opp ild på mitt alter til ingen nytte. Det var jo på alteret de kom med offer sitt. Jeg finner ikke behag i dere, sier Herren, herskarenes Gud, og til offergaver fra deres hånd har jeg ingen lyst. Og hva kan det være at Herren sier på den tiden at dere offer, men jeg har ingen behag i de offerhandlingene? Det er fordi at på Malakias tid så var offringene blitt en kunst i å lure seg unna. Og slippe unna på billigst mulig måte. For han skriver her, dere kommer med syke og krøplete dyr. Dere kommer med syke dyr og vanskapte dyr. Så inntil offringene kom i rett skikk, sa han, så skulle jeg ønske det var noen som hadde vett til å stenge offerkorva, lukke dørene og stenge inntil dere innser at i et rent takknemlighet til Gud vil vi offre, og innenfor Herrens tjenere som skulle også leve av offeren, så vil det vi bringe de offer som behager Herren. Det er også slik i dag at jeg tror det er offerhandlinger som ikke behager Herren, og at det er offerhandlinger som også i dag er syke og vanskapte og krøplete, og som ikke stemmer med ordet, men som blir offer for å skaffe seg selv egeninteresser i form av en god helse, velferd og lykke for seg og sine. Og det er kanskje sånn offer som er en slags moderne avlatshandel som Herren ikke har behag i. Men med disse ordene så sier jeg ikke tusen takk for offer, at dere er med og støtter den viktige misjonen som stadig sender ut penger. Vi sender ut penger nå. Det er en ny kampanje i det nordre Kenya, oppe i Turkana, og oppe i Marsabit og Isiolo og disse stedene som vi nå har startet nye menigheter. Så jeg skulle hilse så mye fra Rode Daniel Odiambo. Så har jeg lyst til å tilby enda en gang denne boka som jeg skrev til sommeren, i sommers, som heter Evig sikkerhet, Guds utvelgelse med frelse og evig sikkerhet. Det er boka for deg, her og deg som måtte lytte til, der ute i det store medieland, som tviler på om du er frelst, du tviler på om du er født på ny, som kanskje har vært en av de som har stått på et gatehjørne i en eller annen by, og hørt på en eller annen disse moderne predikantene som tilbyr en slags billig frelse, at du kan stå der og tygge på ditt pølse, og så kan du mumle sammen med det en frelsesbønn, og så får du høre at nå er du et barn av den levende Gud. Men du kjenner absolutt ikke noe annet i ditt hjerte, og det er bare å gratulere deg om du kjenner det, for dette er ingen Bibels vei til frelse. Bibels vei til frelse er helt annerledes. Vi leser den, og vi praktiserer den iblant oss. Det som vi leser i Bibelen, som Peter sier, og alle de som ble frelst i den første menighets tid, som vi leser i Bibelen, de ble frelst på det samme grunnet. Omvend dere, og enhver av dere som er blitt omvendte, la deg døpe i den Herre Jesu Kristi navn, til syndens forlatelse skal du få den hellige ånds gave. Og Jesus selv i sin misjonsbefaling, ifølge Markus 16 og vers 16 eller 15, så sier han, den som tror og blir døpt, han skal bli frelst. Så jeg anbefaler deg å lese denne boka, som ikke bringer noen moderne frelse, men som bringer en Bibels frelse. Pris Gud. Vi skal snart lese en tekst fra Bibelen som ønsker å tale om. Det har jo vært en spennende dag. I det at den store lederen for dette islamske IS-kalifatet, han som har et sånn gudomlig navn som Al-Baghdadi, han ble jo drept i natt. Og sikkert har noen av dere sett nyheten, jeg følte med på det, ganske spennende og hårreisende. Hvordan han ble ført rett inn i døden. Han hadde et selvmordsbelte på seg,
en vest på seg, og han utløste den når han sto der i veggen og hadde ingen øye å komme. Han hadde tatt med seg noen av sine barn som han brakte med seg inn i døden når han tente an denne ladningen og hele, hele bygningen kollapset rundt dem, og han døde. De fant jo restene han da. Det er mens han skrek og hylte og var full av frykt i døden. Denne store muslimske lederen, full av frykt, full av redsel, og han gråt, sa de flere ganger i reportasjen. Jeg tenker da på når verden skal se den store bildet for dem alle sammen, den store fullendelsen, alle disse despotene som har levd opp gjennom tiden, som heter Antikrist. Når verdens reporter er der også, sånn som blir bare til stede nå, når det er i Midtøsten, der nede i Syria, og så kommer verdens reporter på slag ved Hamageddon. Hele verden kommer til å se det, og Bibelen sier at hele verden skal gråte sort. Og kanskje også Antikrist hyler av skrekk, og gråter og geberder seg, når Jesus stiger ned fra sin hvite hest, og går hen til ham og dreper ham med sin munns ånde. Han dreper ham til den forstand at han dør fysisk, men han fører ham til mørke suler, ikke det mørke suler, men han fører ham så det, og kaster ham levende i ildsjø, og der blir han i ildsjø. Hva det er, det har jeg prekt om før, skal jeg ikke komme inn på det, men jeg er glad for at vi er ikke i disse politiske reglene. Vi støtter ikke noen på hverken den ene eller andre siden på noen politisk måte. Vår oppgave som Guds rike i denne verden, det er å forkynne det eneste som duger, det eneste som kan hjelpe mennesker. Det er hverken sosialisme, eller kommunisme, eller fascisme, eller hva det måtte være. Det er ingen av de tingene, nazisme, ingenting av disse tingene, ingen av verdens religioner. Det er bare frelsene i det mektige navnet Jesus Kristus, og det er det som vi forkynner. Pris til Herren. Derfor så deltar vi ikke i denne verdens politikk i det hele tatt. Vi tror ikke at noe av det duger til å gjenreise denne verden, men bare det fulle evangeliet forkynner vi i stor tro til Herren. Vi skal lese fra Johannes' åpenbaring i kveld. Og vi skal lese fra det andre kapittelet, og vi skal rett og slett bare lese det tredje verset. Da går vi til bok nummer 66 i Bibelen, gjør vi ikke det? Bibelen er jo bibliotek, og dette er siste boka i biblioteket, Johannes' åpenbaring. Og der står det i det andre verset, i det andre kapittelet. Jeg vet om dine gjerninger. Og ditt arbeid i tålmod er at du ikke kan tåle de onde. Du har prøvd dem, som sier de apostler, ikke er det. Og du har funnet at de er løgnere. Og du har tålmod og har hatt meget å bære for mitt navns skyld. Og du er ikke blitt trett. Det er det siste verset spesielt tenkte på. Du har tålmod og har hatt meget å bære for mitt navns skyld. Og du er ikke blitt trett. Det er det første av syv budskap til de syv menighetstidene som er ramset opp her i Bibelen i dette andre og tredje kapitlet. Og det er, vi representerer den siste avdelingen av dette. Vi lever i den avsluttende tid, i den syvende og siste menighetstid. Vi er også representerer budskapet til den syvende agros, den syvende budbringer, som skal bringe budskapet også inn i denne endetiden. Og her er det at Jesus forteller oss at jeg tar ikke mine øyne bort fra min menighet. Jeg følger med min menighet. Jeg vet om dine gjerninger. Jeg vet om ditt tålmod. Jeg vet hva du ikke kan utstå, og jeg vet hva du kan utstå. Han taler her i tydelig grad om dette, og sjekker oss opp her hvordan menigheten står til. Han sjekker hva kjemper vi for, hva står vi for. Han tar blodtrykket, han tar pulsen, han tar stå og finner ut hvor de stillingene er, og hvor de står her og sjekker formen. Han sjekker om vi kjemper for hans navnskyld. Det han sier at du har kjempet for mitt navn. Det er det dreier seg, en kamp for navnet. Og det er kirkeshistoriens store kampe som vi er med og sluttfører. Mens mange falt av lasset og glemte betydningen av navnet Jesus. Og at Herren har et folk for sitt navns skyld. Et tempel som bærer hans navn. En menighet som er hans menighet, som han alene er hodet for. Ingen treenighet på toppen av dette legeme. Det er en som er på toppen av dette legeme og styrer og gjør den. Han er kongenes konge, Herres herre. Han er den evige konge, Herren. Han er
under, rådgiver, veldig Gud, evig fader og fredsfyrste. Det han som det dreier seg om, og hans navn kjenner vi til. Hans navn er Jesus. Priset være Herren. Sju ganger så sier han her i disse to kapitlene, jeg vet, jeg vet. Og det skulle få oss til å få et hellig alvor, hver og en som sitter her, og hver menighet, og hver som lytter til i dag, skal bli fylt med et hellig alvor, når han som har øyne som ildslur, han sier, jeg vet. Syv ganger sier han det. Han vet hva som er godt, og han vet hva som er vondt. Han vet hva som er etter hans vilje, og han vet hva som er imot hans vilje. Og selv verden som sådan er under hans overvåking. Han følger med i hva som skjer i alle verdens krinkler og kroker. Han er interessert i det. Men mer enn noen ting så gjelder det oss som er frelst, og vi som også sitter her i kveld. Der står hans øye farer rundt den danske jord. Få med sin kraft og støtte den hvis hjertet er helt med han. Og når det gjelder menigheten, så leser vi her i vers 1 at han går imellom de syv lysestager. Han er den som holder øye med alle menigheter til alle tider i menighetens store historie. I Zakarias 3:9 så tales det med en stein som det er risset inn noen hemmelige tegn på. Og disse tingene har vi jo talt om før, som så mange andre ting. Men han sier på denne stenen, så det er Guds menighet som er hans hemmelige eiendom, juvel her i verden. På denne stenen er Herrens øyne ventet. Han sier, på denne stenen er Herrens øyne rettet. Hele kraften i Herrens nærværelse, det er rettet og konsentrert om oss. Som en bonde som eier sin gård og sin eiendom, så har han noe som er sitt, og hele, han kan nok være oppmerksom på naboeiendom, og han kan være oppmerksom på landet han bor i, og fylket han bor i, kommunen han bor i, han kan være det, men det som han er spesielt interessert i, er hans egen eiendom, hans egne får, hans egen familie, min slekte, det som jeg har blodsbånd til, det er det som han er interessert i, og sånn er det med Jesus også. Herrens øyne, sier salme 34:16, Herrens øyne er vendt til de rettferdige, og hans ører til deres rop. Her er det at menigheten, den har, i teksten så leste jeg, du har tålmod og hatt meget å bære for mitt navns skyld. Her er det altså at Gud gir en forskrift, eller en overskrift over, en fortegnelse over hva menigheten kan bære og hva den ikke kan bære. Han taler om noe som menigheten kan bære, og som menigheten skal bære, og som han gir den kraft til å bære, og så er det noe som han gir menigheten kraft til å ikke bære. Ikke involvere seg, ikke bruke kreftene på, og derfor så ramser han opp en del av disse tingene. Han sier at vi kan ikke bære. Bære i konteksten betyr, det har stått opp i ordforklaringsboka, det betyr ikke kan tåle, ikke kan utåle, og Herren, han berømmer dem. Han sier, jeg er glad for at jeg ikke kan tåle, de onde. De onde, hva er de onde? Ja, det er alle som har en falsk lære, alle som har ondt i sinne imot Guds plan og imot Guds ord. Alle som angriper Guds ord og angriper Guds sannhet, det er de onde, og det kan man ha holdt en lang bibeltime over, hvilket vi skal høre. Så sier han her, at jeg også er glad for at du ikke kan bære, du kan ikke tåle, du kan ikke bære de som kaller, i meningen er det ikke bærekraft til de som kaller seg apostler, og ikke er det mellom døgnet. Han sier, du kan ikke bære det, men det. Du kan ikke dra på sånne ting i menigheten. Du kan ikke yte din kraft på å bære med det, de som kaller seg apostler, og ikke er det, men er løgnere. Han sier også at det er noen ting, at du har en ting, og det er noen ting som du må bære, at det er et hat i det, imot Nikolaitenes gjerninger. Nikolaitenes lære og Nikolaitenes gjerninger, det hater du, og Herren sier, der er du på linje med, for det hater jeg også. Og Nikolaitenes lære, det er organisering av Guds menighet. Det er å bygge en organisasjon ut over den enkle lokale bibelske menigheten. Så bygger du altså med hovedkvarterer og organisasjoner. Med sine titler som du aldri finner i Bibelen. Du finner synodeforstandere. Du finner biskopper ut over den lokale menigheten. Du finner kardinaler, du finner pave. Og du finner hele hierarkiet av den religiøse maktstrukturoppbyggingen. Herren sier, dette hierarkistiske systemet, det hater jeg, sier han. Og derfor så har
har stor sympati for at du hater det, men han er klar over at det koster noe å bære en motvilje imot det som alle andre synes at det må være en fordel for Guds menighet. Organisere seg og bli stor og mektig og bli lagt merke til det. Og så sier han til Smyrna at du har tatt et oppgjør med de som sier de er jøder og som ikke er det, men som er løgnere. Og hvis vi lever i en tid hvor det er jøder, både geografisk og depressiv og nasjonalistisk og åndelig, som kaller seg jøder, som ikke er det, så er det i dag å få velger å ta et oppgjør med hva er ekte og hva er ikke ekte i det som kaller seg jøder. Vi skal heller ikke i dag komme inn på det. Men så sier han til Thyatira at du har noe, du klarer ikke å bære, det er noen iblant deres som ikke klarer å bære denne belastningen, at du har en profetinne som alltid stepper frem med et så sier Herren. Det er profetinnen Jezabel, at du lar kvinnen Jezabel råde, som forfører mine tjenere, som forfører menigheten. Et kvinnefolk som har fått talerstolen under sin dominanse, og sikkert har hun kjøpt mange brødre til side, fordi hun er med i dette, sikkert på den tiden også kvinner i nettverk, og Jesus kvinner, og at de kaller seg som promoterer kvinnen og skyver de brødrene som skulle ha vært der til side, enda blir det krystallklart på dette området, hvem som skal forkynne, hvem som skal lære, og hvem som ikke skal gjøre det. Og han sier, jeg berømmer deg for at det er noen iblant dere som ikke går inn i disse satans studier, og som reiser seg imot det. Så sier han i Sardes, så er det noen, du er en død menighet, hvilken belastning du å være i en menighet som egentlig er død, og som har døde helstebrød og døde sanger og døde sanger og døde andre, alt er dødt. Og så sier han, men det er noen der som enda ikke er død, men som er på vei til å dø. Og han sier, den kraften som du må ha er ikke å støtte opp om å bære opp om den døde menigheten, men å styrke de som er på vei til å dø. Priste Herren. Og sånn er det vi kan ta inn oss her i kveld. Så er det at han taler til Philadelphia. Philadelphia, dere har levd under et presse. Dere har levd under et presse om å gi opp ordet og gi opp navnet, men dere har ikke gitt etter for det presse. Dere vil ikke bære belastningen av fornekte navnet og fornekte ordet. Han sier at du har liten styrke, men du har tatt vare på mitt ord og ikke fornektet mitt navnet. Han berømmer dem for, i en tid hvor du har kamp om navnet og kamp om ordet, så sto de på barrikadene, priste Herren, og så kjempet de for sannheten. Ære være Jesus. Men så er det altså at Herren ser med glede på hva menigheten kan klare. Han sier deres gjerninger i arbeid, i tålmod, i all motstand mot navnet, i all falskhet som prøver å snike seg inn, til tross for at dere er fattige og lever i trengsel som i smuren av tiden. Så sier han, og spotten fra de som er jøder, spotten fra de som gir seg ut for å være noe de ikke er, spotten imot Guds sanne medier. Og det er hvor Satan har sin trone, det er hvor antipasse mitt trofaste vittne, dere bakker opp om ham. Det koster noen ting å bære denne forkynnelsen, å bære denne predikanten, være med å støtte ham i bønn, støtte ham i offer, være med å bakke opp om ham, men dere gjorde det i den tide hvor det var kamp om navnet. Han sier, dere holdt fast ved mitt navn. Det var under kirkemøtenes tid inne i Ikea, og sånn i 325 så var vi inne i den perioden, og der begynte kampen om navnet, og der begynte kampen mellom treenigheten og troen på den ene sanne Gud, og han berømmer dem for at de stod med antipasse i hans forkynnelse. Pris være Herren, sa han. Og det er nettopp derfor Herren har en menighet på jorden. Tror du ikke det? Det er for å vise forskjellen på det ekte og det uekte. Han sier det må være partier for at ekte skal komme til syne. Herlighetsteologien, de bare forkynner om herlighet og glede og velsignelse og medgang, og de forkynner den enheten basert på kompromisser og så videre. De kommer stort sett inn med sin herlighetsteologi som avskyr alt som har med prøvelser, alt som har med kamp å gjøre. Derfor nedlegger de av kamp. De nedlegger alt kampe og bare suser med i en slags herlighetens ruse. De kommer inn under det som heter, de er fiender av Jesu Kristi kors. For Jesus sier at den som vil følge meg, han må hver dag ta sitt opp på kors og følge meg. Paulus sier at jeg bærer Jesu merketegn på mitt eget, men han sier, jeg er korsfestet med Kristus. Jeg lever ikke lenger selv. Det var et kors som tok liv av meg selv. Han sier, jeg lever ikke lenger selv. Men det liv jeg nå lever, det lever jeg troen på Jesus Kristus,
Bror og søster, er du glad i kveld for at vi på denne seirende siden som Herren belyser her? Vi skal være salt, skal vi ikke det? Og hva er det med saltet? Salt har en ting, den tåler ikke forråtnelse. Den liker ikke lukt av noe råttent. Og når den kjenner råttet, noe av dette begynner å komme inn, så setter saltet inn i forkynnelsen for å fjerne enhver form for råttenhet. Vi er lys i verden. Lyset, den har en ting den ikke tåler, og det er mørket. Og derfor skal vi som Guds menighet, vi skal være lys, og vi skal være salt i denne verden. Og vi skal være en plante. Og i Johannes evangelium 15, så leser vi om det, at jeg er det sanne vintre, og min far er vintre og sånn. Han taler om vintre, og så sier han at vi er ikke noen hvilke som helst plante. Vi er ikke bare som en potits som vokser der under bakken, men vi er etter en frukt som skal ses. Det er en frukt som folk kan se og skal si, denne her hører til det treet der, for denne vinfrukten, og sånn, og sånn, og sånn. Men det er bare det at for å bære denne vinen, vi skal ikke bære hvilken som helst frukte, vi skal bære vindruer. Vi skal bære frukten med vinen i, med saften i, med åndens kraft og fyll i. Det er det som Guds menighet er kalt å bære, priser Herren. Og for å kunne være det, så er det det eneste som vi leser om i Bibelen, som måtte beskjæres. Den måtte beskjæres for å bringe disse druene. Og det er det som er prosessen. Og som han sier, du har tålmod, du har mer å bære, du har vært gjennom mange ting. Men gjennom disse mange beskjæringsprosessene i menigheten, og det måtte vekke, de falske der måtte vekke, de falske apostlene måtte vekke, de falske anklagene, de falske ditt, de måtte vekke, forstår du, så er det sier, så kommer den rene, klare frukten frem. Det er det som vi tror på, at det er ikke bare, vi må være en vindrue. I dag så kan du si at åndens gaver, den tilbys i alle forsamlinger. Den tilbys i lutherske forsamlinger, i katolske forsamlinger, i adventistforsamlinger. La meg ikke si noe galt om noen av de som søker Gud på disse stedene. Men det begynner også å skurre et sted i min ånd. Når jeg hører reportasjer fra ved siden av dåpsfonten i kirken, så står noen og taler i tunger og noen tyder til støtte for barndåpen. Det byr meg imot når jeg hører at kirkelige prester og så videre blir stadfest av deres kall og tjeneste gjennom tunger og tydning. Aldri i livet, om din ekte nådegang fra himmelen kan stadfeste løgner som barnedåpe og det som kirken holder på med sin liturgi og så videre, og sine dogmer. Ingenting av det. Vet du, ingen kan leve av vintre. Ingen kan leve av borken og bladene og allting. Det er ikke det man kan leve av blomstene. Det er bare en ting kan leve av, det er druen. Og for å få den frem, så må den beskjæringsprosess til. Og det ønsker vi å være en del av. Du har tålmod, sier han. Du har hatt meget. Du har tålmod og hatt meget å bære for mitt navns skyld. Og du er ikke blitt trett. Herren sier meg stolte. Kan du se, sånn forestiller jeg det meg, i hvert fall i min åndelige fantasi, så forestiller jeg, Herren sier du er stolte. Du er ikke vært trett. Du har hatt meget å bære, for jeg ramser opp noen av de tingene, så sier jeg, men du er ikke vært trett. Jeg er stolt av det. Jeg er stolt av min martyrmenighet. Jeg er stolt av martyrene som gikk på bålet, som la hodet på skafottet, og som ble pint og plaget til døde. Jeg er stolt av dem. De fornekta ikke mitt navn, selv inn i dødens bitre øyeblikk. Han sier jo, Herre, du har hatt meget bær, men du er ikke blitt trett. Det er kirkeshistorien. Kirkeshistorien, når du leser den, så er det kirkefedrenes syn på saken. Den virkelige Guds menighetshistorie, den ligger ikke i kirkehistorien, den ligger i rettsprotokollen. Det er hvor de troende ble ført frem for dommerne, og hvor det blir anklager, falsk anklager og så videre. Det er der vi finner vår kirkeshistorie. Det er den forfulgte menigheten, ikke den tiljublet, som de kaller den katolske. Katolsk betyr alminnelig, det betyr universale. Det vi tilhører ikke den universale menigheten, som statskirken selv sier, at jeg tror på den hellige ånd, en hellig allmenn kirke. Vi tror ikke på noen allmenn kirke. Vi tror på en kirke, vi tror på en menighet av gjenfødte mennesker utvalgt fra evighet. Og vi tror vår kirkeprotokollene, den har Gud alene hånd om. Og den heter livets bok hos lam, den som er tegnet ned i lam. Halleluja. Ja da, så han sier at du har hatt meget å bære. Bære, det betyr jo en belastning egentlig. Det er jo mennesker som sier en belastning, men den belastningen har de tålt, du har hatt meget å bære. Ja, det er på grunn av navnet. Navnet har tilført deg byrde. Det at du står for navnet har tilført deg belastninger som de andre ikke har. Han sier du har hatt meget å bære for mitt navns skyld. De går gråtende og bærer den sedelser ut.
Det er en belastning også å forkynne det sanne evangeliet. Å bære seden, ikke bære ut katekismer og lærebøker fra teologiske trykkerier, men bære ut Bibelens sanne ord, det er en belastning. De går gråtende og bærer seden ut. De kommer tilbake med frydrop, bærer den sin hånd. Priser hans, vidunderlig navn, det er sånn det er. Så vi ønsker å bære. Mange de har ikke større bærekraft enn de kan ikke bære mer enn du kunne lesse på vingene på en sommerfugl, holdt jeg på å si. De har ingen bærekraft. Men Gud er stolt over en menighet som kan bære de tunge byrdene som han nevner opp her, og som bærer den frem, og som demonstrerer hvilken kraft det er i navnet Jesus. Halleluja. Bare synger, ta ved evne og tenn den med din kjærlighets rene ild. Driv den frem og anvend den. Alt jo hører deg til. Tid og ære, middel og ære, tid og kraft. Livets rene hjertesaft, han ga livet for deg, for meg. Nå bringer jeg alt til deg. Det skal vi gjøre. Det er det å bære, det betyr at for å bære de tunge byrdene, så må du legge fra deg ting. Ja. Man kan ikke bære. Han sier du har meget å bære. Ja, jeg kan ikke bære meget, jeg skjønner du herre, for jeg har så mye selv som jeg måtte bære på. Jeg har så mye egen bagasje. Jeg kunne ikke bære på det med navnet når jeg skulle bære helt treenigheten og alt. Så kunne jeg ikke bære disse tingene. Men for å kunne bære det Herren vil vi skal bære, så må vi legge av noe. Vi må fornekte oss selv. Svetten må komme, hjertet må pumpe. Lungene må hive etter pusten og så videre. Men du holder ut. Han ser, du ser andre ta så lett på det. Det betyr liksom ikke noe for dem. Men den som han taler om her, det er den som ikke er gått rett. De fleste lever sitt overflatiske kristenliv, og de tar ikke noen ting så veldig på alvor. Bibelen sier, i forbindelse med den tiden som vi lever faktisk, så sier Jesus, den som holder ut etter enden. Han taler om endetiden. Så vi lever i den endetiden som det å holde ut, det å bære, og kjenne at det er en tyngsel i den forstand av ordet forbundet med det. Det er for som jeg har sett, den som holder ut etter denne, han skal bli frelst. Det er meget å bære for din navns skyld. Det å bære hans navn forplikter noen ting. Du er døpt inn i hans navn, du er et lem på hans legeme. Den som er et lem på kongens legeme, han vet at min titel, enten jeg er lilletå eller stortå, så er jeg konge. Min titel er konge. Jeg må leve opp til det. Den som vil ha titlen konge, han må leve opp til det. Den som vil være bærer av doktortitel, han må jo kunne litt om medisin. Han må jo kunne litt mer enn vanlige folk. Den som har en eller annen titel som sykesøster, eller politi, eller hva det må være, den som er politi, han må jo kunne noe av paragrafene i Norges lov. Man må kunne noe, man må ha noe som gjør at man har rett til å bære en titel. Og bærer man titelen kristen, så betyr kristen, det betyr den salvede. Da må man ha salvelse. Man kan ikke være kanskje kristen og være tørt som en kavring. Det kan man ikke være. Man må ha salvelse. Ja. Så hvis man er i en hær, eller i militær, eller hva det måtte være, i frelsesarmeen, eller hvor de måtte ha en uniform, så forplikter det til noe. Ja. Du må leve etter det som uniformen forteller at du er. Ja. Og vi synger en sang, kledd i Guds frelse, jeg står. Ja, ja. Og er vi kledd i Guds frelse, så forplikter det. Det forplikter. For er vi sier at jeg frykter hans navn, du kjemper for mitt navn, sier han her. Du har hatt meget å bære for mitt navn, sier han. Hvis vi bærer av dette navnet, og er en menighet for hans navn, så vet vi at hans navn er hellig. Ja. Så hvis jeg bærer hans navn, så må det være noe hellig. Det må være noe overgitt. Det må være noe som er... Hvis jeg bærer hans navn, hva ligger bak navnet Jesus? Det ligger han som er veien, sannheten og livet. Ja. Hvis jeg bærer det navnet, så må det være noe i meg som peker på den rette veien, som har sannheten og som har livet. Ellers kan jeg ikke bære det navnet. Nei. Det forplikter oss å være en kristen. Det forplikter oss å være døpt inn i Jesu Kristi navn. Er man døpt inn i noen treenighet eller døpt inn i noen andre formularer, så får man jo tilpasse seg det, og tilpasse seg at man passer på å være i kirkens lære. Men er man døpt inn i navnet Jesus, så er man døpt inn i han som er hele sannheten, hele veien og hele livet. Han er alfa og omega, han er begynnelsen av enden. Det er det som forplikter oss. Han sier, vet du, i Romerbrevet, Romer 12, så han sier, det er som har fått del i et hellig kall. Ja. Han sier her at
at dere skal fremstille deres legeme som et levende, hellig, Gud velbehagelig offer. Det er deres åndelige gudstjeneste, og sikt deg ikke lik med denne verden. Han sier, hvis du hevder at du er i livet til Jesus, inn i det kallet, inn i det livet, så må du ikke sikre deg lik med verden, men bli forvandlet ved fornyelsen av din sinn. Hva bærer vi for å vise at vi er hellige? Betyr det at vi skal ha de og de klærne og de og de tingene, og så videre og så videre? Hva bærer vi for innvielsens skyld? Det er noe i Bibelen som lærer deg og meg å ikke sikre oss like med verden. Når jeg ikke sier at vi skal gå rundt og kle oss som vi hører til, hva skal vi si, Amish-folken. Men det er ikke sier at vi skal på dyr og liv være så gammeldagse som vi bare kan klare å være. Det er ikke noe særlig hellig i det. Det er mer sånn sektrisk og mer opphøyere enn sekt, mer enn det opphøyere Jesus. Men allikevel så må det være preg av hellighet i måten vi er på, klær oss, ter oss, oppfører oss på, så må det være preg av hellighet. Hva for eksempel bærer preget av din økonomi, at du er helliget Herren i din økonomi, det må du svare på selv. Men i den første menigheten, hvor de ble kalt kristne, der står de ga først seg selv til Herren, og siden alt de eide. Det var en overgivelse som er veldig vanskelig å sette seg inn i. For det å bære, du har hatt meget å bære. Men det å bære, det forstår vi altså, at det å bære, det er ikke samme som å løfte noe. Det er ikke samme som å være Norgesmester i markløft, men det å bære noe, det er å kunne bære noe over distansen. Det er ikke bare en kraftanstrengelse opp som en løve og ned som en skinnfell, opp som en hjort og ned som en lort. Det er ikke det som er å bære. Det er en mer langvarig prosess. Og derfor ser jeg søkelyset rettet inn i oss. Er vi av de langdistanseløperne? Når du ser på de som løper på sportsplassene, de som løper 100 meter, de ser jo ut som en muskelbump fra hodet til beina. Det er jo bare muskler, det buler ut overalt. De har noen voldsomme muskler, men de egner seg bare til 100 meter. Så er ikke de musklene mer nært. Så er det noen du kan liksom ikke se det utenpå. De er så tynt som et beinranger, det ser ut som en klesenger på høykant. Men de løper maraton, og de vinner de lange distansene. De er så tynne at de kaster ikke skygge. Men de har altså en kropp som er beregnet på langdistanse. Og jeg ønsker å være sånn en langdistanseløper. Du har hatt meg til å bære for mitt navns skyld. Halleluja. Ja da. Jeg ser med beundring på de som jeg, gjennom 60-70 år, har møtt i mitt kristendom. Møtt i mitt kristendom som var bærere av Guds verk. Som var bærende krefter i bønn. Bærende krefter i vitnesbyrde. Bærende kraft økonomiske. Bærende kraft i praktisk dugnadsarbeid for menigheter og for fellesskapet. Jeg ser med beundring på det. De var i stand til å bære noe. Du har hatt meget å bære. Visst er det moro med fyrverkeri. En eller annen står der og vidner som du spruter. Gjett om jeg har møtt mange av dem opp igjennom tiden. Jeg har vært interessert i å være med der hvor vekkelse og liv og ånd og krafter. Og der hvor det holdt jeg på å se helen i tak og tenner i tapetten. Jeg har alltid likt å være med der hvor det er utbrudd. Der hvor det er skikkelig spirit. Det har jeg likt. Men allikevel gjennom et langt kristeliv, så har man lagt merke til hvem er det som sitter igjen. Er det de som for opp som en slags kinesisk nyttårsrakett? Er det de som er igjen? Nei, de hadde en voldsom suksess med det ene vitnesbyrdet, så ble det ikke noe mer. Og så har du de som holder på, og holder på, og holder på. Men jeg ville heller, i stedet for noen raketter, så ville jeg heller ha sola som lyser hver dag. År etter år, 10, 100, 1000, 1000. Den lyser hele tiden. Og den lyser om dagen. Jeg vil heller ha det, om det er så lite som månen, men i hvert fall at jeg kan opplyse natta for noen. Eller være litt av stjerne som skiller seg fra andre glans, som vil si. Jeg vil heller være sånn et lyse. Eller være sånn et øyeblikkende rakett som tenner noe voldsomt i et møte. Og så er det ikke noe mer. Opp som jeg løver ned som en sinnfull. Jeg ønsker ikke å være sånn, men så sier han her at du har ikke gått trett. Du har ikke gått trett. Jeg slår opp betydningen av uttrykket trett i Bibelens grunntekst som heter kanon. Det betyr utmøttet, oppgitt, nedtrykt, besvimt, slått ut. Ja. Vi hørte et innledning hvor Yngve var inne på det med Samson. Han lå rett ut på sjøgefanget. Det hadde han lagt hodet sitt på sjøgefanget. Og hun sang sikkert de mest søvndyssende salmene fra salmeboka hun kunne finne på. Og pipeorglet hjalp til at han sovnet inn. Og når han var i dyp søvn, så knippet hun av lukken. Ja.
Det var tragisk, sovne inn på sjøknærne. Ja, det er tragisk fra dommernes bok, men det er tragisk i vår tid. Også den ene forkynneren etter den andre har sovnet inn på sjøknærne. Jeg satt og så i dag på et eller annet på nyhetene hvor det var en prosesjon, en katolsk prosesjon, med en allmektig gjeng av mannfolk som bar Jomfru Maria på en trone. Jeg tror det var i times hvis de skulle gå med denne svære gulltrone og lys og kandidater. Og alt mulig der satt Jomfru Maria, vet du, at dette stafasien, det er ufattelig for meg. Og så dere kjente tungetalende pinsepredikanter som hevder å ha et kall fra Gud, som har falt ned fra pavens føtter og kysset hans føtter. Mange av dem som har kunnet navngi her fra talestolen, hvilket de jo ikke skal gjøre. Men det er ganske tragisk også å se hvordan noen kan være i stand til det. Sånn er det bare. Så det kommer av dette uttrykket kamno, som jeg sier, som er for de ti jomfruene i ene tiden sovner jo inn. Alle sammen sovner inn. Om de hadde olje eller ikke olje, så sovner de altså inn. Så det er, de gikk tett, akkurat som Samson hadde slåss, hadde vært en herrens kjempe, en kriger. Han var født til det. Han var født Nazireer. Han visste ikke noe annet liv enn Nazireer-livet. Han visste ikke noe annet liv enn å holde seg vekk fra alle selskaper, for han drakk ikke noen ting. Han kunne ikke være der, vet du, han var Nazireer. Og med begifte seg eller sånn, en forskudd original. Så han gikk der og sveg. Så fant han jo dette dameturet som er og alt dette her. Og så er det at han havner på knærne til denne Dalila. Ja. Dette ordet kamno, trøtt, det har forskjellige grader. For du kan bli trøtt lenge før du sovner. Ja, som han sa, noen er på vei til det. Noen er på vei til å sovne. Det var ikke sikkert de ti jomfruene bare alle sammen i samme møte, pang, så lå de rett ut på gulvet. Og sov og sovka. Det er en prosess i søvn, for du kan bli trøtt på den måten at du går over ifra det å løpe, og til å bare gå. Og så går du fra gå til å bare vasse og dasse og daffe. Du går over fra det ene til det andre. Du går saktere og saktere, inntil du når det stadiet, som Bibelen sier, du blir liggende etter på veien. Du er bare god til at andre går. Jeg skulle jo ha vært med i møten. Jeg skulle ha vært med på det de andre er med på. Jeg skulle ha deltatt i det de andre. Men jeg orker ikke med det. Det er et folk som Herren, du vet, han sier, dere løp godt, sier han. Hvem hindret dere fra å følge sammen? Dere løp godt. Det var en stund hvor dere løp godt, og så var det slutt. Det er ikke sånn at for først er det noe det indre som trøtner. Så først er det noe inni deg som trøtner. Det er noe inni, det er noen øyer inni deg som lukker seg. Og så dette de andre etter hvert på utsida. Som han sier her. For det er noe i det indre som liksom slønner til. Det er noe i det indre som gløden, gristen forsvinner. Så her må han opp på møte, men du sitter her og glipper med øynene, sier noen gjør det. Så er det sånn at man er blitt døsig og søvnig. Og så er det like for meg så. Han som han sier her, du har navn av å leve, men du er død. Styrk det som er på vei til å dø. Jo, hvis det er frukt på greina di. Du er jo på vintre. Men du lever jo ikke i fornyelse. Så denne drua, forstår du? Ja, er det en drue? Ja, ser du, det er drue. Sånn er det mine druer ser ut. Men det ser ut som de har vært preg av en lang, lang tørkesom. De ser mer ut som en tørka rosin eller sviske. De ser mer ut som det enn de ser ut som en drue. Og det var det Herren sa om Hosea som Efrem, der er blitt en druekake. Hva er en druekake? Det er en kake som er bakt av druer som saften er gått ut av for lengst. Og sånn er det at mange kan være en druekake, menighet, saften er borte. Så er vi som Samson uten lokken, eller selv som Israel, kraften er forsvunnet. Han sier, du kan kalle deg Israel som du vil, du kan kalle deg Guds folk som du vil, men stryk det skiltet, og så skriv heller ikke bort, bortveke det Herrens herlighet. Men nå her i kveld, jeg er klar over at jeg taler ikke til noe oppbyggelse, kanskje i den forstanden, men jeg ønsker at jeg ønsker at jeg skal fremdeles kunne være med å bære noen byrder.
at Jesus Kristus må bæres av alle de andre i menigheten? Er du en av de som bæres av de andre? Du må fires ned fra taket opp igjen. Eller er du sånn en som kan være med å bære andre? Er du som kan bære andre? Det er sånn som du står skrevet. Du tappes hele tiden og fornyes ikke. Da er man i ferd med å dø. Da er man i ferd med å ta på all kraft. Men måtte Herren si om meg? Nå er jeg gammel ennå, 78, ble 79. Måtte Herren si om meg, han har grått hår, han er 20 måneder siden. Men allikevel, så kan Herren, jeg skulle ønske Herren kunne si det seg, du Torkel, du har hatt meget å bære for mitt navns skyld, men du er ikke blitt trøtt. Du er ikke blitt trøtt. Måtte det stå en gang på min gravstøtte. Han ble aldri trøtt av å kjempe for den tro som en gang ble overgitt til Jesus. Han ble aldri trøtt. Han holdt på år etter år etter år. Andre ga opp og ga seg over til de mer moderne forkynnelsesformene, underholdningsforkynnelsen i tiden. Men denne broren, at Herren kan si, du hadde meget å bære for min avsyn, men du ble ikke trøtt. Jeg skulle ønske at jeg kunne si det, det er bare Herren alene som kan si det. Jeg skulle ønske det, jeg kunne stå på gravstøtten på baksiden av det i hvert fall, at han døde med skoene på. Han var på vei helt til han stoppet. Han var på vei helt til han kantet, pris til Herren. Så vi lever i de siste. Så er det at unnskyldningene, de kommer. Det er mange unnskyldninger for å være trøtt. Og det er mange predikanter som forsvarer med sin forkynnelse sløvhet og trøtthet, og menigheten er blitt som en slags religiøst hvilehjem. Hvor predikanten sier du kan skjønne, det er jo ingen som venter, vi lever i en vanskelig tid, så ikke ta opp kampen mot det og det og det og det. Det nytter ikke allikevel, for sånn er tiden, og det er ikke noe, skjønner dere kjære forsamling, som heter tidsånden. Så ikke hør på de som snakker om tidsånden og alt dette her. Og det med lære, bare glem det. Herren elsker alle mennesker. Herren har parkert læren langt, langt, langt ned i rekken. Jeg husker jo da Arne Edvard som talte om hvilken posisjon læren hadde. Da var det det som skulle holde sammen med Guds menighet som nevnte det og det og det og det og det. Kanskje nevnte det opp i flengen også. Men lære, det første det var kjærlighet. Kjærlighet, kjærlighet, sammensmelting i kjærlighet. På tross av alle kirkesamfunn og murer, og på tross av alle ulikheter, så var det kjærligheten som var bindemiddel nummer 1. Langt ut i rekken så kom læren. Det er ikke den rekkefølgen jeg leser i Apostelgjerningen 2. Der står det, de holdt trolig fast ved kjærligheten. De holdt trolig fast ved apostelens lære. Det er det som danner rammen. Og så er det predikanter der som ikke driver og kjemper for noen murer. At du har hørt det, de står der og preker, og de skriver i sine brev og i sine taler, at vi må bygge opp igjen den muren. Det er ingen murer som er nødvendig å bygge opp. Det er heller mer så dytt til den siste steinen i muren, så vi får fritt leide rett frem, forstår du. Det blir sitert her at gutter blir trøtte og mødige. Men den som venter på Herren, sammen, Isaias følte, den som venter på Herren, han får ny kraft. Han løper, han blir ikke trøtt, han går, blir ikke mødig. Han blir ikke trøtt. Vet du hva som trengs her i kveld? Og det er det mange av dere som hører på. Halleluja. Jeg er så glad for at budskapet når ut. At budskapet når ut til mange mennesker. Sist lørdag så ble møtet streamet da vi hadde stevnet. Jeg møtte dere på Ågetun, og sist lørdag ble jeg møtet streamet, og mer enn 2700 mennesker var inne og hørte på det. Jeg er veldig glad for det. At det når ut til mennesker. Og du som er der ute i denne cyberworld, eller hva skal jeg si, du som er der ute, du trenger også å høre det. At det som Guds menighet, og så kan han si, du her, og du der ute trenger, det er en helbredelse av bæresystemet. Du trenger en styrkelse og få sveisa igjen av åndens flamme. Alle de delene som er gått i farverne, og man knirker og gamle farverne, trenger å få reparert selve sjassiet i hele din kristne liv, så du er i stand til å kunne bære noe. Du trenger næringsrik mat, og hvis du går i en menighet som ikke er næringsrik mat, så er det ikke rart du ikke klarer å bære noe. Det er ikke klart du ikke klarer å bære belastningen av å være, og bære den bibelske lære, og den bibelske hellighet, og så videre, som jeg vet innenfor. Men da trenger du virkelig næringsrik mat, for når maten kommer inn, så får du styrke. Får du styrke? De mister sin kraft, de glemte å ete sitt brød. Derfor så står det i bilen, de mister sin kraft. De har glemt å ete sitt brød. Det som du trenger, det er i denne dyst,
verden som du kan føre sinne på den måten, så trenger du en antidepressiv forkynnelse. En forkynnelse som får deg ut av dette religiøse antidepressive, eller depressive, så du kommer ut av den nedtrykte stilling. Det er deres ansikt i ansikt med veggen, og se at evangeliet er tilbudet til fremgang, priser herrene, og avlegger alt som tynger. Så her er det dette å få hans navns skyld. Jeg har tenkt på at det er fire typer mennesker. Han ser også her i kveld, iblant oss i hvert fall, for alle som hører på. Det er nummer én, de som aldri bærer noe, og derfor aldri går trøtte. De er like opplagte å smile, men de har aldri båret noe, derfor er de aldri trøtte. De kan aldri peke på en ting som de har brakt inn i forkynnelse, brakt inn i menigheten, brakt inn i offerkoblet, brakt inn i noe. De bærer ingenting, derfor er de heller aldri trøtte. Nummer to, det er de som alltid bærer, og aldri går trøtte. Gratulerer. Vi har mange av dere her i kveld som alltid bærer. Det har gjort i år, et år, et år. Alltid bærer, og aldri går trøtte. Så er nummer tre, det er de som bar noe en gang, men som gikk trøtt. Og så er den siste gruppa, det er de som bærer, og som er ferdig med å gå trøtt. Og jeg tror at dessverre å si det sånn, det er jo kanskje en sånn å si en sånn diagnose, men jeg tror det er mange som en gang kjempet og bar, og sto for sannheten, og sto rakrygget opp, protesterte i menighetsmøter mot alt nytt skrammen og rammen som skulle inn. Protesterte mot den nymotens sangene som er meningsløse, innholdsløse, tomt, religiøs, fjas. Vist på en eller annen overhead-prosjekter, eller på fremført på engelsk, som ingen av de gamle skjønte i det hele tatt, og det var kanskje det beste for dem. Men de protesterte på det, reiste seg imot det. Men de går trøtte. De bar byrden av å være motstandere imot moderniseringer av menighetslivet. Moderniseringer av forkynnelse og alt dette her, men de går trøtte. Ja da. De som aldri bærer, og derfor aldri går trøtt. Det er de som alltid bare sitter på lasset. De bare sitter på lasset, andre sørger for at kjøredoningen går frem. De som er tilhengere, og bare kobler seg på tilhengerkroken bak på menigheten, eller hva skal jeg si, og som bare lar seg dra rundt. Vet du, tilhengere, de er en belastning på to måter. De er en belastning når det går på opp. Og da holder de igjen, da drar de bilen bakover. Og så er det en belastning når du skal utfor på den andre siden, for da dytter de så stakkaren som sitter og kjører, han må bremse hele tiden. For du har noen som så dytter. Så jeg håper ikke det er sånne tilhenger som kommer inn under det, at du aldri bærer, og derfor aldri går trøtt. Du er på møte med det offerkjø. Når du hører et budskap, og kanskje sånn som her i kveld, så tenker du sånn, ja, det som han sa der, det passer på den, og det passer på den. Ja da, så sånn er det. At det passer på den, men det er alltid noe som passer på den. Du går ikke trøtt. For du får aldri noe som du tar inn over deg selv, og bærer med deg til et oppgjør innenfor den levende Gud. Derfor så blir du heller aldri trøtt. Neida. Husker du på Samsons tid, på Salomos tid, så sier Salomo i ordspråket 22 og 13, den late sier, hør med, det er mange spennende små anekdoter. I Bibelen, han sier, den late sier, det er en løve der ute. Jeg kunne blitt drept midt på gata. Bibelen har mange rare ord, vet du. Den late, han sier, det er en løve der ute. Han sier, jeg kan ikke komme på møte, det er jo løve der ute. Jeg kan jo bli drept. Det tryggeste er ikke å gå på noe. Men ingen andre har sett en løve, men du har sett den. For din late, syke fantasi har skapt dette vilddyret som er der ute for å ta livet av det. Så jeg kan ikke delta i det og det jeg skjønner, for jeg ser en løve overalt. Ja, men det er veldig lett å bli en av dem. Ja, da. Du innbiller deg at du ser dette blodtørstige dyret. Du er som han der fyren i flåklypa. Jeg er farlig, det.
møte, men jeg har jo ikke lagt på til vinterdekket, og det kan jo fryse på i løpet av møtet. Det er farlig da, å kjøre på sommerdekket på møtet og komme hjem igjen. Alt er farlig, for den late, han ser alltid en løve overalt. Han ser en løve overalt. Ja, og så er det... han ser alltid noe som burde, vet du. Det burde jeg ha gjort. Jeg burde ha vært her, jeg burde ha gjort det. Men du skjønner, det er en løve der ute på gata. Hadde ikke vært for den forbaska løve der ute, så skulle jeg vært en aktiv kristen. Jeg ser en løve, jeg ser fanden på flatmark. Så jeg kan ikke være med på det, skjønner jeg. Så ikke regn med meg, for jeg ser nok noe farer som ikke dere andre ser. Så, du kan si at... Torke, du vet vel at når du preker sånn, det er jo kanskje 1000 mennesker som hører på, det er farlig å preke sånn. Det er veldig farlig å preke sånn, du kan få veldig motstand. Jeg ser en løve som lurer på deg rett på gata med en sagt dame. Så du burde ikke preke sånn, for det er farlig det. Så sånn er det bare. Som slike mennesker som aldri kaster frem noen perler. De kaster aldri frem en perle, for de ser alltid noen svin. Skal ikke kaste perler på sviner, vet du. Hadde det ikke vært så mye svin, så skulle jeg vite meg også. Der står om å kaste perler på sviner. Hvis du ser svin overalt, så får du aldri kaste en perle. Så det er alltid noen som er redd for alltid. Han sier i predikeren 11.4, den som stadig akter på vinden, får aldri så. Han får aldri så, og den som stadig ser på skyene, han får aldri høste. Jeg skulle ha høstet en annen, skjønner du. Jeg skulle ha vært på det innhøstingsmødet. Jeg håper ikke noen andre med på de innhøstinger. Det er jo bare bortkastet. Det er alt for mye skyer. Det blir regn snart, vet du. Jeg skulle vært mer sådd, men jeg håper de andre menigene også sier, det er ikke så tid nå. Det blåser alt for mye. Det er alt for mye motstand imot korn og sedrene til at jeg kan være med på det. Det er jo lett det her. Men han sier at du har vært meget til å være. For mitt navns skyld, men du er... ikke blitt trett. Den gruppa også som sier alltid bærer uten å bli trett. Ja. Er du en av de alltid bærer og aldri blir trett? For du er en av de som Paulus sier, jeg har arbeidet mer enn de andre. Og så har du klart det. Ja, det er ikke meg, men det er Guds kraft som er med meg. Jeg har vært åpen for Guds kraft. Ja, det er de som bar er også en gruppe. De som bar og som er gått trett. Hva skjer det med dem? Kanskje det var den som Bibelen taler om, som la sin hand på plogen. Så sa de til hesten, stopp. Så de seg tilbake. Ja, nok er nok. Herren må jo unders hvile. Ja. Så de taler om, Jesus taler om dem. Ja da. Du må huske Lotts hustru. Her skal ikke du bli frelst, søster Lott. Jo da, jeg kan bli frelst sånn 100 meter på utsida byen, altså. Jeg kan ha en frelse som når 100 meter på utsida byporten, men da stanser alt for meg. Da blir hun til en saltstøtte. Det er noen som ikke er med, så er de som bærer og holder på og gir opp. Hva skal du gjøre her i kveld om du har vært en av de bærene, en av søylene, en av støttene? Og jeg er i ferd med å kjenne at mitt initiativ tørker inn. Gå ut. Der står av bekken, drikker han på veien. Der får løftet han høyt sitt hod. Det er kilder som velger frem også på deg som er her i kveld. Og lytter her i kveld. Det er kilder. Ja. Fordi at vi er like ved mål, er vi ikke det? Tror vi på det? Hvor det kom så sterkt for meg tidlig på morgenen da. Vi er like ved det at Jesus kom. Vi er like ved det at kornbåndene skal bæres inn. Vi er like ved at arbeidsdagen er slutt, og det ringer i klokka for siste gang, at nå er arbeidstiden over. Vi er rett for det. Og da er det at jeg skal stå foran Herren en dag. Og så sier du, skjønner, jeg orker ikke det der greiene med kornet. Jeg så aldri noen muligheter til å så eller høste. Det passer aldri. Jeg så alltid en løve snikke seg rundt der på kornåkeren, så jeg kunne ikke være med på det. Eller skal det være en av de som sier, her er jeg. Og de barn som har gitt med dem, som kommer glade tilbake, bærende er sin kornbånd. Halleluja. Ja. Bror og søster, la meg si en ting og avslutte noe med en gang. La meg si en ting, at vi som er utvalgt fra evighet,
Vi innad, du sa ikke noen menighetsprotokoll. Hvorfor i veie verden skulle vi ha sånn et løgndokument? Som Herren, hvis han gikk gjennom menighetsprotokollen, sier, den hører ikke meg til, den hører ikke meg til. Nei, den hører i hvert fall ikke meg til. Nei, den kjenner jeg ikke, det har jeg aldri kjent. Det vil jo være nede om hele rekka. Ikke minst i kirken, som folkeregisteren er med kirkeprotokollen. Men jeg tror, ved Guds store nåde, at vi som er her, håper jeg, mange, mange som er der ute, som er lytter til. Du står i Herrens menighetsprotokoll, som er livets bok hos ham. Som er hans skjøte eiendom, som han har skjøte på. I Åpenbaring 5, så står det at han, lammet, var den eneste som hadde rett til å åpne skjøte, bryte seilene, for det var hans eiendom som stod der. De som han hadde kjøpt med sitt eget blod. Vunnet ifra evighet. I det Golgata, som han sier, at det Golgata som var der før jordens grunnlag. Slaktet før jordens grunnlag. Nok om det. Så det er vidunderlig at vi kan stå der i livets bok hos lammet. Amen. Men det er ikke den eneste boken. Det er andre bøker. Det er andre bøker som skal åpnes en dag. Og du vet, Jesus sier det i, eller Paulus sier det i 1. Korinther 3:8, men den som planter og vanner, de er ett. Altså, det er forskjellige tjenester, og de som planter og de som vanner, de er ett. Dog skal enhver få sin egen lønn etter sin egen arbeid. Livets bok, det er ikke noen lønningsbok. Du står ikke i livets bok fordi du har gjort det fortjent til det. Hele regningen og hele regnskapet som munner opp i livets bok og stamme er det han betalte cash alene for på gangen. Det er han alene som står bak hver eneste utgiftspost for deg, frels. Du har ikke gjort en smitt eller smule som fortjener å bidra til din frelse. Frelsen hører Herren til. Du kan ikke gjøre noen ting. Ingen sakramenter kan frelse ei flue. Nei. Men når det gjelder lønnen, når det gjelder lønnen, så er det noe annet. Vi skal stå der for Kristi domstol. Bøker skal åpnes. Og vi skal dømmes etter hva vi har brukt vårt kristne liv til. Det er ikke sikkert at hvis ikke du har vært 100% aktiv, så er det kastet ut i mørket. Det har ingenting med det å gjøre. Det har bare med forskjell på lønn å gjøre. Noen har bygd med tre og høy, og så. Så du? Spesielt de som har høymesser. Så de har bygd med disse materialene. Mens andre, de har bygd med gull og sølv og kostelige scener. Og der kommer en dag siden da ilden skal prøve verket ditt. Men den som er bygd på grunnvollen Jesus Kristus, den skal bestå. Han sier at grunnvollen består, men verket skal prøves. Derfor så vil jeg si tilbake til teksten som jeg leste for deg her i kveld, som er så veldig alvorlig. Hvor han sier, du har tålmod, og du har hørt meget. Du har hatt meget å bære for mitt navns skyld, og du er ikke blitt rett. Du har ikke blitt rett. Den dagen du står der for Kristi domstol, for herlighetstronen. Den dagen du står der for Kristi domstol. Den dagen så skal du være glad om du hører. Du hadde tålmod. For alt du bar i livet. Alle de tingene som lå på deg av byrder, trengsler, nattevåk, faste innvielse, grunnet på Guds ord. Alle formaningene, alle vitnesbyrdene du bar frem, alt du la inn i dine barn og så videre, som du kanskje ikke så resultater her. Her er det, du gikk ikke trett. Du var tålmodig, du gikk ikke trett. Du hadde meget å bære for mitt navns skyld. Er du som sitter her i kveld, en av de, som har meget å bære for hans navns skyld, og ikke går trett? Da kan jeg si du at, da vil jeg bare si at pris Gud. Og det som vi skal gjøre i kveld, jeg skal be en liten kort bønn for deg, og for du som lytter til, og som vil være med i dette. Jeg er delaktig i denne bønnen. Jeg skal be for deg som er på vei til å dø. Jeg skal be for deg, jomfru, som blir sire og sire i øyelokka. Du åpner stort på alle sett øynene når du ser på show på TV-en. Men når du kommer på møter, og du åpner Bibelen, og du skal ta en stund inn for den levende Gud, så lukker du øynene som er han sover dere. Jeg skal be til Gud for deg. For du er en meget farlig stilling. For han berømmer sin menighet. Han sier, du har et meget å bære på mitt ansikt. Men du er ikke blitt rett. Bror og søster, la oss holde ut ditt evne. Amen. Amen. Fader, jeg takker deg i kveld, i Jesu navn.
For du ser hver en som er samlet her i kveld. Du ser, Herre, at vi lever i en søvnens tide, hvor Satans søvnpulver, det dysses ute i hele verden, også i den religiøse samling. Men jeg ber deg, Gud, at vi må ryste dette støvet av oss, at vi må stå opp, og stå opp, som du ser, stå opp, våkne opp fra søvnet. Stå opp, og la Herren lyse for deg. Herre, jeg ber for de som er der ute, i hundrevis som har lyttet til dette budskapet her i kveld, at du må stanse dem opp, at du må vekke dem opp, at det må være en røst som lyder. Se, brudgommen kom og gå ham i møte. Da var det noen som våkna opp, og noen var rede til å gå og møte brudgommen. Herre, jeg ber om at dette budskapet her i kveld, i hans vinkeved, må være en oppvåkning, at du skal en dag stå fremfor oss og si hva vi har gjort for din navn, hva vi kunne bære, hva vi kunne tåle, og hva vi ikke kunne tåle, hva vi kunne være med på, og hva vi kunne utstå, og hva vi ikke kunne utstå. Herre, du bedømmer vårt liv ut fra den åndelige kraft som vi er bære og arve. Jeg priser ditt mektige navn, Jesus, og velsigner alle enn hver som er her i kveld, og de som lytter til i Jesu navn. Amen. Halleluja, halleluja. Ja, som min tjener i fordomsdager gikk trøtt, og la seg sove under denne jubelbusken. Og søvnen inntok han, og han hadde dødd i sin søvnstillstand. Hvis det ikke var for det at jeg så i nåde til ham, og jeg kom ned med en rett med mat til ham, og jeg vekket ham, og jeg støtte til ham i siden, og sa, stå opp og et, ellers så ble veien der for lang. Det er min hilsen til deg, sier Herren her i kveld. Stå opp og et, ellers så sovner du inn, og veien blir for lang. Og du lurer på hvordan skal jeg utstå de ting som jeg er oppe i dag, og som jeg vet kommer til å møte meg i dagen som kommer. Hvordan skal jeg utstå det? Hvordan skal jeg kunne bære byrden av disse tingene som kommer over mitt liv? Da er mitt svar til deg at du skal gå inn i kraften i navnene. De kjemper for navnene, de sto for navnene. Derfor så var de i stand til å bære byrdene. Og derfor så skal du få kraft i mitt mektige navn, Jesus Kristus. Amen. Amen. Amen.